King's Row, yes. Hei, velkommen til video. Vi attacking nå? Vi defending. Defender, da skal spille Torbjørn. Jeg skal prøve en ny hero i dagens episode. Oi. Jeg skal spille Pharaoh på The Offensive. Alright. For folk har spurt meg om jeg kan prøve en ny hero. Og det skal jeg gjøre. Men jeg vil liksom bli flink. Jeg har lyst til å maine en hero. Jeg vet at det noen blir veldig glad i baken her nå, men jeg skal maine heroes i Overwatch når jeg spiller. Og jeg skal prøve Lucio igjen, for jeg følte jeg gjorde det bra første gang jeg spilte. Og jeg skal spille Hanzo litt igjen. I ett minutt før du bytter, det vi vet hvordan det der går. Men det er gøy å prøve forskjellige ting, og så når jeg ser at det ikke går så bytter. Det er det sånn jeg sier hver eneste helg når jeg møter masse gutter, for de er sånn! Au! Respekt for det da. Korrekt! Nye gutter hver helg. Det er chill. Også, det er ikke noe feil, det er bare at sånne må lære seg å innrømme hva han egentlig gjør. Ja, ja. Men han ender jo bare opp med McCree uansett. Jeg ender opp med McCree, og jeg spilte forrige gang Reinhardt, fordi vi trengte noen som tålte litt og hadde skjold. Hvor lenge? Faktisk ganske lenge, som gjorde at vi vant. Ja, ok, gutt. Bra, flink, Sondre. Så, please, team player, right here, hello, I am. His name is Sondre. Jeg kjører i hvert fall Roadhog igjen, for sånn så, samme som Dennis. Jeg har lyst til å bli god med en helt, liksom. Du bare skulle ønske du kan få hooka med William etter hvert. Jeg hørte at hvis du sånn skyter opp i lufta, så lander den der see-through-pila, sånn timeren, sånn at den lander, så vi får se de når tida starter, da. Åja, du har en sånn pil, du. Ja, den er i lufta der. Jeg prøver å følge den, så det blir lett for han som redigerer. Aha! Se der, nå er den på vei nedover. Og jeg lurer på om den skyter alt for langt der. Oi, derfra, hvis jeg dør. Oi. Ja. Da satt jeg egentlig ganske dårlig opp turret min her da. Ja. Nei, for når de prøver å komme seg inn, sant? Au! Altså, hva skjedde der da? Åja, de har en sånn, de har et klokketårn som de kan stå i. Ja, hvor er det klokketårnet da? Det er der da, de får jo tatt greia mi herfra. Dette var en ufattelig dårlig posisjon. Ok, nå kommer Tracy rundt dere. Kommer der oppe, der hopper over mot der Dennis var. Ja, jeg bailet. Og du er der, du stakk? Ja, den sniperen tok meg ganske hardt, ja. Ja, Tracer er på vei. Men du skal få lov til, jeg må prøve å finne en bedre posisjon her. I'm looking for a great position for my... Her kan jeg stå, der du! Boom! That hook, though. Hooka du? Ja, nice. Hun er Anna, eller... Kaste litt armor, det er litt armor inni greia her nå. Og nå kommer det folk! Hooka deg nå! Work it, turret! Nei, vet du. Åja. Nå er han heine. Hei, Preben! Jeg hooket Reinhardt sånn to ganger. Det var kanskje ikke så lurt. Se, han er egentlig den beste å hooke, da, sånn sett. Men det er jo veldig bra når du oppholder den, da, for det, vi kan jo ikke gjøre det. Ja, sant. Den sniper der, altså. Jeg hater den. Tracer nå, ass. Wow! Ok. Hvordan går det, Ruben? Jeg vet egentlig ikke. Jeg synes det er shit. Der er folk i hvert fall. Boom! Gjør noe! Nei, han gjorde ikke noe. Ok, det er litt shit at de har et kompetent lag å spille mot dem, da. De greier å få til... Får du... Oi. Oi, shit. Oi, hooka Tracer! Nice! Men fikk hun... du finne sin touch også, eller? Nei. Slipa! Hun bare stakk av. Ja, nå er de vi spiller mot er god, og... En ny fortending. Jeg blir støkk inn her sånn med masse folk. Jeg trenger hjelp. Hvordan? Ja, det er død. Ribber, han er død, jo. Han døde i... Jeg greit å holde ut veldig lenge, da. Men jeg sto oppe en sånn heal-greie. Og healet meg selv, da. Jeg skal innrømme, jeg var ikke noe god Hanzo i, da. Så jeg bytta. Og til? Har du carry oss i noen av episodene? Ja, jeg carry det ganske mye. Det er bare du som ikke ser det, for du har så utrente øyne, så du ser ikke finessen. Nei, han ser det ikke, fordi at Dennis har carry oss selv. Ruben, vent! Der, nå! Hvor er turret min? Nice. Stay strong, turret! Han er da. Så, jeg kommer! Oi, passer det på Justice, by the way. RIP! Oh shit, isvegg. Da kommer en diskus, du! I got you, fam! Kom igjen! Er det noen her nå til å hjelpe meg med han tjukke? Nei, sorry. Jeg har ingen sjankehost ennå. Oi, isvegg igjen. Ja, det er meg. Det er deg, ja. Ja, det er jo greit, da. Det er waste her, men så hardt, at det er helt fantastisk. Herregud, det er det sugde, ass. Det er friseren! Folk har tatt dere! Åh, de fikk tatt meg. Ja.
Det er ikke snø her, men det er i hvert fall snø på Overwatch. Ok. Så vi blir egentlig basha på Agra nå? Ja. Jeg sovna, sorry. Jeg var litt sånn narkolepsi her i området. Da er jeg tilbake. Trett! Det er alltid hver gang jeg bruker ulti, så går det til helsike. Det er tidenes dårligste på å planlegge den ultien. Ultien din? Jeg tror jeg er litt dårlig på å planlegge selv og de andre, fordi de... De tok sånn der Ana-ult på en Lucio. Det er litt waste, faktisk. Hva er det den gjør igjen da? Det er damage. En boost der, så du får masse damage og sånt. Ja. Oi! De pusher veldig på her, merker jeg. Nice hook, vi får den! Yeah! Vi stoppet det! Vi bare til å prøve å ikke dø ennå. Der døde jeg. Men det går bra. Der greier vi. Der blir vi rekket om og om igjen! Jeg sliter. Jeg blir eide game her. Jeg kommer bak meg. Oh my god. Kom igjen, vi got this. Livet er hardt, ass. Det var vanskelig. Det var så bra i forrige episoden. Game her er faktisk litt skjeit. Yes. But I'm not gonna give up. Aldri gi opp, sa Fader Jakob. Fader Jakob? Kjære til meg, boy, Fanny Jakob. Det går bra. Oi, vi har en fyr som... Han er skjoldfyren. Han er her. Han er veldig dypt her inne. Tracer, ass. Ok, så jeg må faktisk sette opp her nå. Oh, shit. Nå tar de oss. Neida. Kom igjen. Last push. Last... Hook! I gave you my heart. Vi taper, så synger jo. Du har ikke sjans i havet! Nei! Slakt var det der! Ganske slakt. Fløyt! Nei... De andre, de prøver for hardt. Ja, de prøver for hardt. Det er ikke lov å prøve, det er sånn. Nei. Man skal bare gjøre. Du skal liksom ha det gøy. Man skal bare være der. Det er et spill, ok? Oi! Take in fox. Du skal ha det gøy. De andre er mer gøy enn de. Ja. Nei, ser du, jeg dør da. Hun har vært litt sånn kvart inn i Ein. Så eier hun han her som ikke får med seg noe. De var på lag. Ruben, heal. Vær så god. Oh, yeah. Veldig bra healing, Ruben. Takk. Det er det jeg klarer. Være passiv. Ja, men heals. Great match. En ser den dårlig. Skal den spille på vi? Ja! Ja. Ja. Hvis du... YouTube.com/rakkerstreker. Har ikke dusja. Please da. Ok, nå er vi på attack. Nå er vi attack. Da skal jeg prøve Farah. Hva er Farah? Hvilken var det? Det var tre til venstre. Det er Farah. Ja. Er det samme banen? Ja, det tror jeg. Hmm. Jeg prøver noe nytt. Eller ikke noe nytt for meg. Er det en god idé? Nei, altså, jeg har spilt henne mest da, av alt. Nei, ok. Men nytt i forhold til denne Overwatch-serien, og det er Mercy. Ok, da tar jeg hookeren din. Mercy. Men det er ikke sikkert å bli kamp her da. Det er ja. Assemble your team. Ok, da er ditt hovedoppdrag å holde meg i livet da, Preben. Nei, jeg skal være med Dennis. My boy, Ruben kan henge med deg. Nei, jeg setter Ruben og healer nå. Ruben, hvorfor du stikker fra meg? Skal ikke stikke fra deg? Nei. Oi, nå har vi tre healere, skjer noe. Oi, det er litt mye. Det er fullstendig nytt for meg, men... Too many supports. Ja, men det går bra. Vi supporter support team. Du kan jo være mainly som damage amplifier da, Preben. Ja, ja, jeg kan gi damage. Det var det jeg tenkte. Jeg skulle gi masse damage til denne, sant? Woohoo! Det liker vi. Skulle ønske du kunne gi han accuracy, ja. Oi! Savage wreck. Boom! Ja, men han er jo Farah da, da trenger ikke så mye accuracy. Ja, det er en AOE damage, men den er ikke sånn 1 kilometer i radius. Så han kunne trengt en liten support der, altså. Men Ruben, healer du masse, eller gjør du damage, eller? Jeg healer så mye som mulig. Oh, ja, okay. Ja, han har ikke noe damage boost, han. Nei. Han har speed eller heal. Ikke poengene, så han har to forskjellige. Ja, en er speed, den er heal. Åja, ok. Han... forhåpentligvis healer mest, da. Ja, jeg vet ikke.
Det er veldig greit for meg da, for hvis jeg begynner å gjøre damage, så kan jeg liksom heale meg selv. Ja. Mm. Og oss også. Ja. Også ulten min er vel en sånn super heal, er det ikke det? Yes, man. Shield for nearby allies. Ja, det er noe sånt. Heal og shield og alt sammen. Heal shield. Se her, får jeg hooka inn en av de der? Nei. Åh, startet de rett der, ja. Da ordner vi det. Boom, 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 boom. Men det er det. Oi. Oi, savage. Rekt. Hva skjer? Dere tåler jo ingenting. Oi, det er fyr inne her. Han er sånn super lasermann. Laser tag, han spiller laser tag. Ok. Kom igjen, boys. Oi, der er det en venn. Åh. De gikk veldig fort på det, folk her. Yes. Aggro. Nå står jeg bare og healer dennes. My boy. Og da fikk jeg assist. Double kill. Men da ble venn. Nei, du ble byttet opp til Ruben. Der. Fuck off, bitch. We got him. Ok, nice. Gutta. Hvor er du? Jeg bare spammer shit, ass. Ja. Hva er det der, ja? Du gikk litt fremover nå, tror jeg. Å nei, jeg blir searcha av en... Å nei. Hva er ulten denne greia? Din? Ja. Sånn svært rocket barrage, så du liksom bare spammer masse kuler. Ja, det er regnet raketter. Ja, det er kult, da. Men altså, denne hengen her er jo svart å sitte på gulvet, egentlig, fra forsplashen. Ja. Det kommer jeg på etter hvert. Å, da dør jeg. Blablabla. Okay, fuck off! Ta ham fyren inn her, Dennis. Han døde. Å, nice. Jeg trenger en healer på meg her nå, hvis jeg skal komme igjennom. Sånn. Ja, jeg tror jeg skal prøve å hjelpe litt. Men jeg har det egentlig bra, ja, altså. Så trenger jeg ikke å fokusere på meg. Å nei, å nei, å nei. Ok, jeg prøver å heale, Preben. Jeg klarer å heale meg. Ja. Nå hadde de veldig mye ult der. Åh, shit! Nei, men jeg gikk rett ned for mannen dragen. Åh, revive! Nydelig! Oi. Åh, nei, prøv oss, men det... Nå er jeg ult, men det er kanskje litt mange samlet da, eller? Hvordan funker det? Ja, så mange... Hvis du klarer liksom å se at du kan treffe så mange som mulig da, så er det gull, liksom. Nei. Rocket that shit. Kom igjen, boys! For victory! Mori! Sondre kjører inn. Ah. Oi! Da døde jeg! Å nei, å nei. Jeg hadde trua. Jeg bare så Sondre der inne i klynga med alle andre. Ja, og så ble du ikke med. Jeg prøvde, men det var jo så mange. Ja, det var bare du som gikk inn. Var du redd? Ja. Hva tror du jeg følte? Alene bak her. Det er en fyr bak her. Ja, dame. Ja. Nei, Sondre, hvis du hadde sagt ifra at du skulle mime deg innover, så hadde du hjelpet deg, vet du. Da hadde du ikke vært en meme. Nei. Ja, det er en fin bakgrunn. Ok, er du klare nå til å mime? Ruben, du må så heale boost. Sånn der, da. Ok, er du klare? Ja. Er alle klare? Ja, jeg er klar med det. Behind enemy lines, ja. Ok, da går vi... Oi. Tingen er at det er mange bak oss. Ja, ja. Jeg er bak dem, da. Oi! Jeg ble bare eliminert. Meme innover! Nå kan det komme inn! Meme innover! Oi, jeg trenger mega heal. Oi, det er der, da. To der, ass! Ok, hvor er de? Hvor er de? Oh, takk, Preben. Where's the enemy? Heal! Stå bak skjoldet mitt. Ta så mye damage! Nå skal du vite. Så, mange er de igjen her nå? All for mange igjen. Kom igjen, da! Hvor er de? Der er de igjen. Åh, kose meg, boys! Dan, Dan! Vi har en fyr her. Der, ja. En til, en til på høyre flanke. Åh, nå kommer han. Big boy. Det er Tarmic. Ult! Åh, nei, så fikk de med ult nå. Så lenge Tracer holder seg unna site, så får vi nå. Masse heals nå, masse heals nå. Yeah! Nice. Og jeg er ult nå, så vi kan få turna ganske bra nå. En inne hos oss.
Ja, er dere klare, gutta? Nei. Nei. Jeg begynner å bli klar. Nå skal jeg ulte her. Er dere klare? Fuck images! Blablabla! Oi. Jeg fikk en, da. Du skulle sagt... Nei, ja, sorry. Jeg skulle kanskje gjort det. Jeg kunne shielda deg, ikke sant? Ah, ja. Ok, ok. Den bak oss. Bak oss. Jeg går! Å nei, dragene tok meg. Dragene kom og tok meg! Ja. Dragene kommer! Nei! Gi det damage, Dennis! Blast, blast, blast! Blast! Ja, masse damage! Å nei, han har ult. Kom igjen, Suno! Sånn! Ta alle! Sånn, ja, masse assist på meg! Det er bra, det liker jeg! Easy! On fire! Nå må vi bytte helt, da. Jeg? Ja. Hvorfor det? Heal spis? Ah, nei, kommer heal til det. Ja, det var sånn turrets som vi må ta vekk. Her kommer de, her kommer de! Åh, jeg blir slakt! Hjelp, hjelp, hjelp! Hvor er de? Der, da? Jeg healer som en gud, men det... Ja, det hjalp. Du redda meg. Har du music bonus? Sånn. Play the music. Da fikk du litt beats. Nice! Feel the beat. Beats by Dre? Beats by Ruben, tenker jeg. Beats by Rubes. Dr. Ruben? Åh, nei! Unhammered out! Fuck! Oi, oi, der var alle sammen døde, ja. Åh, her kommer Reinhardt. RIP! Meg alene! Hjelp! Prøv å fly nå! Fly bort til Dennis, jeg. Så kan han ta støyt. Vi må samle oss sammen her, da. Åh, oh shit, det var noe mange. Nå kommer jeg, gutta. Nå kommer jeg. Resset to. Åh, det er reviving. Takk. Ja, vi må følge med. Ult! Vi må ha litt... Nå, men jeg trenger noen til å skyte de greiene. Jeg får gjerne inn nå, da. Jeg slegger ikke bak. Du må skyte de greiene. Hva da? Hallo, Steven, triple kill først, da! Nice! Fuck oss! Hjelp! La han komme frem. Åh, nei. Meg og Martin døde. Man in the boys. Suno! Ta de! Åh, oh, det ble for mye sur, ass. De har sånne her... noen ganger så er det noe som er festet på veggen. Det er sånne turrets. Åja, oh, det er det jeg døde så mange ganger. De der som driver å suge livet av dine. Ja. De der laserstrålene som gjør at du blir megatreig og du mister masse liv. Så hvis du ikke skjønner hva som skjer med deg, så er det det som skjer. Ok, kjekt å vite. Det er veldig, veldig kjekt å skyte ned, faktisk. De er mega i veien. Igjen, da fikk jeg ordentlig dobbelt kill. Nice. Bra jobba, Dennis. Jeg fikk litt ikke. Oi! Det går bra. Ikke. Kom igjen, boys! Ah, det er så ikke bra, det er så ikke bra. Synd, ass! Ah, gikk tom for tid, rett og slett. Vi må ta et game til, ja. Men det forbedrer seg, da. De har tre on fire, det er litt sånn... Ja, det var litt sagt. Å, oh, nei. Ok. Se der da, ironisk, bare bra spilt. Søren. Jeg solgte det sånn, ja. Oh. Se, han koset der da, han bare spluker på alle der. Ja, jeg ser det. Vi skulle hatt noen til å ta Tracer. Preben da. Men jeg er fornøyd med healingen min, ass. 7006, det... Jeg var litt skamløs og stemte på meg selv. Stemmer alltid på healer! Ja, men nå var jeg support, kind of. Jeg var main tank, og det er faktisk en sånn rolle. Du skal stemme på main tanks også, for det er ikke alltid så gøy. Kan jeg bare... Career average på healing er 4006, og nei. Denne gangen var det 7006. Jeg fikk career best, og så fikk jeg ikke... Å, oh, lootbox mens vi venter. Jeg får ikke lootboxing. Lololo. Bare piss. Preben din venn, jeg trenger deg. Jeg skal hjelpe deg. Så det er sant. Og så kan jeg gi deg damage opp i luften. Og så når du da detter ned, så kan jeg begynne å heale deg. Fordi da begynner folk å treffe deg, sant? Det er smart. Å, her er det sånn dank memes, da. Hæ? Vi spiller mot dank memes. Nice. Chill. Just
Den tanken som Emil sa. Det som jeg trenger i spillet er å lære meg kartene, egentlig. Jeg prøver å inspirere han til å si noen dank memes. Hvorfor lager de ikke temapark som heter Dank Teams? Wow. Temapark, ja. Kanskje ikke det var så dank? Det var veldig dank, men... Satan så dank, tror jeg. Oh yeah. We're gonna attack this point. Ooh, sushi! Ja, den banen her er veldig gøy å være lucy på, Ruben. Steller du deg riktig, så kan du dytte folk ut av banen. Ah, ja, stemmer. Just saying. Men jeg kan løpe opp på veggene, så det trengs ikke. I'm just saying. Nå skal jeg attacke den her. Du har ikke lyst til å dytte den. Men der var det faktisk, hallo. De var litt bak på de folkene, ass. Get wrecked, dang memes, ass. Er jeg pro eller? Er jeg pro? Må se nå. Ja, det her var veldig defensivt lag, egentlig. Ja, ass. Oi, bak deg, Dennis! Jeg var død før jeg ante det. Nei, det er bra. Det var bra. Jeg kommer... Jeg gikk ned, sorry. Gikk du ned? I'm going down to the hell. Jeg døde, rett og slett. Er det ingen av dere på site nå? Jeg er på site. Nei! Perkele! Men vi slåss om å ha alle slåss på samme site, liksom nå, eller så greier med gemonene. Ja, vi skal ta over den A-siten. Ja, men de skal også ta over, de skal ikke forsvare. Ja. Ja, det er ikke noe forsvar, game er ok. Ok. Men jeg skjønner det sånn at vi ikke... Du kan... Men de er 20%, og vi må stoppe de på å ta over de da. Mm. Du kan spille Torbjørn, hvis du vil. Så jeg lukter på kanskje at jeg har spillet Torbjørn, ja. Skal jeg prøve litt mer mekkere igjen. Jeg må få blæst deg en ulta av her, da. Nei, jeg har en ulta. Jeg har ulta. Bra. Åh! Bra, Dennis! Bra, Dennis! Åh, sitte bak deg, bak deg! Du fikk tatt noe, da, gjorde du det? Ja, jeg bytter til. Vi prøver my main dude. Torbjørn! Bra, ok! Jeg fikk en ulta. Vi tok toporten min der. Men jeg stiller meg litt sånn rart, med vilje. Nice. Vi kan dø med en gang. Ja, men nå har vi sight, så nå er det passende å sette opp en turret. All my way. Å nei, no, Reaper. Kom igjen, Suno, du spiller alltid med Kree. Hæ, første gang jeg prøver den jo. Ja, men alltid en eller annen gang. Nå har jeg heal her, så nå må du vise hva du er god for. Ja, sier jeg har. Den ligger armory bare inne i sitet her. Nice. Kommer det. Åh, der bommet jeg litt, men... Vær bak deg, Suno! Jeg kommer! Ah, må vente healen hans der nede. Det er bare å gå på sitet, så får du armor. Jeg kaster inn her hele tiden. En på sitet, Dennis. Ja. Han er ute av sitet. Han er ute av sight. Det der blir en fin turret. Det der blir en fin turret. Det er en god turret, den her. Working hard. Or hardly working. Og der ble jeg flenket også. Det var en dårlig turret. Se på det. Vi må flytte oss. They know I'm here. Headshot. Har du sight den der, eller går det bra? Ja, det er så vidt. De er veldig på nå. Ja, men da. Ja, de driver å se til meg hele tiden, de jævlen her. Fuck you, boys! Er de forelsket, eller? Jeg tror det. Heroes never die, var det oss? Ja, det var meg. Jeg prøvde å holde ut litt ekstra, men det gikk så dårlig. Hamaru! Nei! Det var masse drager igjen. Jeg liker ikke de. Shit! Boom, shakaraka! Nei, nå waste jeg ulten min igjen! Nei. Jeg blir sandwich av sandwich. Ja, jeg går ikke. Sniper på close combat, liksom. Det var mye damage, da. Ja, jeg merket det. Liksom. Det var ikke så hyggelig som jeg skulle tro det var. 1% igjen. Synd. Jeg hadde byttet til Zenyatta, men det hjalp ikke.
Objective fail. Sykt intense folk vi spiller mot, ass. Det er hardcore shit. Fuck ikke rundt her, vet du. Det er ikke noe tull. Men, åja, det er jo det er round one, ja. Det er best av tre, ikke? Er det? Det er visst det. Tror du det? Jo. Fordi du ser den dotten, de har fått en dotten ja, og sånt. Ja, jeg ser det. Ja, men da skal vi gjøre det bedre nå. Okay, så vi kan få sånn snur, boys. Plan nå, jeg booster som F i starten, så vi løper bort med en gang, ikke sant? Ja. Ja, hvis vi får boosta meg, så kan jeg komme bort til pointet med en gang. Det var det så folk kan få turret. Så klar til å attacke. Men det er sånn du skal... Vi får liksom en speed boost helt på begynnelsen, sant? Det er liksom det som er meningen. Er du klare? Ja, ass! Nå, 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 nå. Jeg har vært ut! Go! Jeg bare håper jeg følger sunnet nå. Det er sight. Er det noe shit, Sherlock? Vi er on sight. On sight. Og så bytter jeg til heal. Let's go. De er oppe på venstre flanke. Åh, oh, holder på å dø. De sniper meg, de folk på seg. Ah, jeg fikk noen kills her. Er det noen men... healer her? Der er Ruben. Nice. Åh, oh, shit. Jeg sniper opp bak. Åh, ser det. Too late. It's too late! To sniper far. Kom igjen nå, boys. Dank memes er Reaper. Er han... Han fucker meg opp. Han har ikke noen bra memes. Er han anti-Torbjørn? Se, vi spiller liksom, mot en fullstack her, da. Ser du det? Åh, ja. Oh, jeg tok en! Shit, jeg knocka jo ned i trynet. Gjorde du det? Dyttet ut av banen? Nei, jeg fikk det ikke til, så jeg knocka jo ned i stedet for. Åh, bak deg, Dennis. Nei, bak meg. Fuck. Got him. Åh, jeg stod nå. Takk. Kommer, kommer en. Nei. Åh! Fikk du den, Preben? Jeg har ikke spilling. Nei. Du kan godt hende kommer opp til deg nå, Dennis. Nei, ok. Åh, oh shit, drager. Jeg trodde man kunne gjemme seg bak ting når dragen kom, men det gikk ikke. Du kan ikke gjemme deg bak ting, nei. Den går gjennom alt. Ja, jeg merket det. Det var ikke så lurt, det. I got you back, Prebs. Ja, han forsvant, da. Jeg hører noen skyting her, da. Nå kommer han. Åsj, de har fått seg diva, de har fått en tank. Tank memes. Stay strong, turret min! Det tok den med. Nå kommer de. Hvor er gutta boys? Er Team Awesome her? Det gjør jeg. Jeg er på site. Det er en som kommer følge etter deg, tror jeg, Sandra. Den var etter meg! Det er ikke bra. Nå har jeg ult, det er bare si hvis vi skal bruke den. Hvis jeg er krise. Nå har vi mistet seg. Goddammit! Jeg har ult nå, boys. Åh, det var to på toppen der. Det er en til på toppen nå. Åh, shit! Han knocket meg ut. Jeg heier på oss, boys. Oi. Altså, pass på, inni midtrommet der, Dennis, så er det sånn der et topprom der de står nå med McCree og sånn. Jeg ser det, jeg ser det. Så det er liksom din svakhet. Hvis de ser turreten din derfra. Får du en liten heal av meg? Åh, hei, Noon! Åh, han var der enda. Jeg ble tatt. Vi har en litt på site der. Får du? Ja, hun løp. Vi er på site, Ava. Jaaa! Super heal. Oi! Oi, oi, oi! Du fokuserer på alt annet enn... Jeg fokuserer på meg, det er planen. Åh, han dank meme står på toppen og tar oss. Oi, det blir play of the game, tror jeg. Ja, det var nice! Det var firemanns, rett ned. Kose deg greit der. Jeg treffer ingenting. Åh, drage! Armor her. Ok, ok. Nå må vi trenger flere på site her nå. Nå tror jeg kommer sånn megabombe. Åh ja, det var en bombe. Jeg løper etter han igjen, jeg. Jeg bare, ok, han løper. Ok, jeg tar han, jeg. Nei, det var ikke så lurt. Så annoying. Og vi har 93%. Kom igjen! 95%! Det greier vi. 97. Kom igjen, gutta! Nei, alle er døde. Det er bare en igjen der borte. Nei, han er døde nå.
Oh my god, so close. Løp. En ult nå. Har du ult? Nei, jeg er på 86%. 83, 84. Åh, oh, shit. Og så har vi en som AFK. Yay! Har vi det? Ja. Ah, møkk. Det er en Pokémon, da. Ja, det er det faktisk. Er det nærme nå, eller? Jeg er inne på nå. Du må bare holde det i livet. Hold dere på. Nei, kom igjen! Nei, jeg gjorde mitt beste der for å dra den. Kom igjen nå! Nei. Triple kill, gutta! Jeg holder det i livet! Hold dere, André! Kom igjen! Åh, bak deg en gang! Fire! Nei, jeg dabba! Nei! Åh! Du? Nei! Alt gikk feil, denne sånn her. Det var tight, though! Åh, der skulle jeg få... Åh, herre fred! Suno, MFL. Åh, du fikk play da, ja! Åh, oh, nice! Bare... Nå vil jeg se. Den her er ganske smooth. Det er blei... Det er den, sant? Ja, det er den her. Jeg ser den nå. Du bare, hei, hei! Oi! Kosa her, ja. Det ble faktisk 5 kills der, da. Den første. Du får MBN der. Ja. Alright. MVP! MVP! Ikke kom her og si at du carrier denne! Ja, den er ja, kjempedårlig game denne gangen. Men takk! Trykk like hvis du ser med Overwatch. Ha det! Ha det!